Har du tenkt over at dine valg betyr noe? Velger du Nyt Norge? Betyr det råvarer fra sunne dyr og friske, rene grønnsaker? Trygg og god mat som laget etter strenge norske regler. Levende bygder, et moderne landbruk og arbeidsplasser over hele landet. For du velger at vi bruker jorda rundt oss til å lage mest mulig av maten vi spiser. Nyt Norge gjør det enkelt å velge norsk.